løsning bykjente, det skulle være hjertelig velkommen. Og det skulle ikke løsning for øyespelt, det skulle ikke ølpelt. Jeg er bare en ølpelt. Det må bli sånn. For jeg vil takke dere for det, at vi har en dag veldig forberedt av mitt. Kunne døpe mennesker, som avspekler og mindre opp om hva vi er blivet i Kristus, jeg vet. Jeg er blevet tvunnet på, vi kjente opp noen, når vi trunnet, de omvendingene, vi trunnet Kristus. Men takk at det er fri heiter, og bier denne sikning i ham, og takk at det er fri heiter stiget som mot hit, at hun alle mennene og husfølgen, at hun ikke kjør, at hun ikke kjør, at hun ikke kjør. Vi takk at det er fri ham, og vi bier denne sikning i ham, og bare man opp for alt det, liksom det tunnet hent, og vi takk at det er fri til vel. Takk at det er fri til vittnes om det er høysen her, fri åkken her hjemme. Signa søndagsskolen til Jesus som underviser, alle jante, tale, og tale til disse bøttene, underfulle bøttene som vil være at jeg kunne åpne dere og gjørs til noen jeg kjenner til, og bli for meg selv og løsning at du husker på. Åpne denne bådskap, denne underfulle bådskap som du har lagt. Du må gjøre det, gjør meg kraft og styrke, fyll meg i høyre jante, så jeg kan tale ut under kraft, og bli jo for Jesu navn. Vi er kommet til Jesus fra en tidsmål vidkjente, og det kan være en drikkord, men det er ikke bare annet noe nøyt, så jeg har vært noe til meg. Det er så vidt jeg har vært i nøy, vidt jeg har vært i kjøpt Efsos-brevet, og vidt jeg kommer til, man kan si vers 20, og 3 kapittel Efsos-brevet 3, vers 20, 11, 12, 13, det er mitt mål å klare til. Og det som Efsos-brevet vil handle om til, for vi er i Kristus, Paulus, Reiner, Pensla, fyrir okkur, hvor við erum í Kristus. Hann mynda fyrir okkur hvað Gud hefur gjörst og við hafa lýsi þetta landarmáli sem við hafa nú verið í hann, þetta landarmáli sem að hætningar tala sig ekki jötar og jötar erum öll í Kristus, þetta samanvænt, við það verið gjörnir hann til kapittel 2 og svo vissi Paulus 3 kapittli, hann byrjar að bíja í fyrsta versin, en svo hoppar hann að lög om og svo fyrir hann að tosa om hvað sem hann finnir þessu uppenbaringen að Kristus er uppenbærað sig fyrir honum. Og svo er þetta, hann vísir okkur með landað að við komum í satta vers að landarmáli að hætningarnir eru við, að hætningarnir við eru arvingar og vera við til líkami, eru tekan að undirgóta samlægan um líkami og er part í lyftin í Kristus Jesus í evangelium. Og svo tósar okkur með hann er tænari, við vissi sust, og svo er þetta tænari, það mest er eins og djævum ekki að vujar sem hann er finnst. Og ég veit að pensla þetta ljótt, að kristendomurinn en upplýfing. Ég upplýfi nækka og svo gefi ég til að vujar það sem ég upplýfi. Það er öðra viktigt. Og svo ég verið östu vursli og þetta er nútjönda versin er að við erum upplýst og vursli til hversu Kristus er jásu som skoður og hversu við lúsa upp. Ég kann ekki fyrir að mörg yfir að þetta tugið nöyvum ekki. Men svo er þetta að Paulus við vujar hér og við lesa frá vers 19 og til og við 13. Efsos frá 3 og við lesa frá 19. versin. Ég með lesa andur skristum, ég tjóðum ekki tóðið að slóða þú, menn ég múlum fóðið allt annað stið. Hér sér hann, og að upplösa öllum, hvað sem húshaldi í landarmálum og yfir að efinn tóðum hefur verið fjallti góti som allt er skapt. Og svo kemur versin sem tóðsum. Fyrir að margfæðu vursdömmu góts við samkomni skuld vera kundjörur tíknum og veldum í himli. Hetta er efinn fyrir allan góts som hann fullförði og í Kristus Jesus herri okkar. Og í honum hefa við dyrmi og ekvang í aðlið við trunni á hann. Tví býja tilkvæm om ikkje að missa mjóti að lúru múinum fyrir tilkvæm, þær eru jo vægur tilkvæm. Þetta tredjanda versi hefa við verið í hann, það er tóskar um Paulus og Fench. Ég sjúkja við að Paulus, hann innskjur, fyrsta versi, að upplýsa öll um þetta landarmál við Kristus, hvor Kristus er. Og ég vursi tilkvæm á hann, að þetta landarmáli ekki nægða som menneski hefur lúkstakka til, menn til hefur heilagi andin som umbera það og vísa okkur hver við er. Men nú fyrir hann vísa hví hann sigur, í 2000 versi 4, að margfæðu vústafu góts við samkomni skuldi vera kundjörðu, prætidáður, dignum og veldi í himni. Hvað mennar við hér? Orðin margfæðu vústafu kan össi umstakast nekvar færður. Það mestur að vústafu góts som er kraftin, hefur nekvar færður, nekvar ímiska sugi. Hann skal proklamerast fyrir öllum, fyrir ánsmaktunum úti
Og man kan se ut i himmelrommet. Inni her ivist ikke ui at vi har øyntlar som ikke suttja, bare gøver og øyntar. Og vi husker ofte for ut om disse maktene, men der er det vær, men samt kommer de tryggvante, de som er endreføy, de som er frelst, fyrst, har lett seg døypa, og i Kristusen. De som hendte her, som heiter Jordan, om det ikke frelst her, men det mildt av du, om det frelst, det var kunnkjøring, ikke bare for okkur, men øyne for makter og myndeløyger, for myndeløyger som er på suttja, hva du hent. Så enda han hetta, Gud ikke å vise dem sin mantra. Og vi først en sjette kjøk med det her. For det var at makter og myndeløyger suttja til Jesus fra 6 vers 12, du slapper hva det er, til sin Paulus, du ikke oppås til bare det, ikke vi ble og hold, men vi tingene og veldene, vi herrer hansins, vi er som myskri, vi ønta her ønskaperens himmelrum, og så heter det her maktene, enda hettar, Jer Jesus kom og sagt om han, disse samlaugene for å prøve nedra hvor Kristus er og hva Kristus utgjørs. Hette er Guds markfaldig forslag om Guds, hette er det som god ikke er at åpenbæra for ødla kvaltje. Og vi leser med et annet versene, at ødla ditt tar lønnsjast av skova i ugjeter. Tar sier jeg det ikke, tar omgander er fallner, men tar lønnsjast av skova i ugjeter som er frelsa, som er sin lønnsjast. Lursa bare, Fyra Peters brev 8-12, Jeg sier han, han tar seg under profetene, som tar seg av gamle testamentet, så sier han lukket til sørsmål, han må egentlig her. Og ta i mån være åpenbæret, at det her er ikke seg selv på, men akkurat tar tatt av Jesu. Som du er tilkål boet i ta i mån, og jeg har kun kjørt tilkål evangeliet, og i høyre i andan, som sender være av himmelen. Jesu som egentlig er troet, at skoet er i. Den sier, at egentlig er tar hitje, Då husar, wow, Gud är fantastisk. Då har jag haft en vittnesbord med att alla sövna från det Gud har skapt. Då har jag sett människor som har varit alkoholiker, där har jag druckit. Då har jag sett Paulus och sen där, bang, bröjtes. Evangeliet bröjter, men den bröjtar inte kraft. Då har jag sett det här tiden. Då har jag undrast mig och suttit hur fantastiskt det är. Och det är ösen vi tar hem och jag vittnar heter. Och vi läser med Daniel Lukas 15, vers 20, och då ska jag göra Så da sier tingene til Jesus og sier det, «Vere glede ikke angel Guds om en sittere i vente vi». Jeg kjørte alle himmelen. Jeg sier til øyne at himmelen klapper av glede. Da jeg faktisk takker stiger, nu ikke jeg finner herren. Og da det blir frelst, da er det glede i himmelen. Da er det fest, jeg sier til øyne, «Wow, det er fantastisk!» Og dette er det som, dette skal kjøres, ikke bare for mennesker, men øyne for vente. Og så sier han, «Hvor gjør jeg, skal jeg ikke alltid lette i løsende?» Du dømes, hett er beskjedlet, hett er vi har fyrt at han gods, som har fullført i Kristus, Jesus er herre okker. Da sier han, God hever en atlantid, da køyrer akkurat som han vil. Da ser jeg kanskje hva opp til slutt akkurat nå, men da køyrer som det. God hever en atlant at samle mennesker, høytninger, misk og kvud, jøter, høytninger, ung og gommel, ønskende og vært i Kristus, det er det som han gjør jo. Han gjør dette her, Vi samkommer. Hvordan gjør han det? Jo, han kører det inn i et liga. Og jeg ikke gjør han tross av løsene for det om en fytling som Gud har gjort. Og man sier flere gjør. Men Arne gjør det, så kan du slå opp i Kolosserbrevet, kapittel 8, og vi leser fra vers 13, og så tar jeg sjette kjøttens versen her, og det er særlig vers 18 og 19, som jeg vil ikke avhørse på. Kolosserbrevet 8, vers 13. Så det er seg god, det som han gjør i det, han samler, han teker mennesker ut i det som er hjemme, han frelser deg, han endrefører deg, og kører deg inn i livet, han vil inn i Kristus, samkommer han ikke bygninger, men mennesker, og han gjør at de øldre kom inn i fotene til han, som kjører Jesus alt. Og hvordan gjør han dette? Og det er det som jeg ikke har vært sagt. Legg meg ikke til. Helt kjøtt, vers 13. Røy og åkken fra valgte miskursens og flott jeg kunne inn i elskere og ikke sånne sønns. Det synes jeg vi, at vi vil ha skrøtt ur valgte satan og kort inn i Kristus. At det er hent for øynene på henne som blir frelst. Vers 14. Og i hånden har vi endre løsningene. Fire kjøving sindene. Jeg tror det er som Annika var mindre i hester ved døpene. At hun finner fire kjøvingene. Da hun tror og dette finner. Og vi er endre løsning. Det er løsning. Det er kjent fri. Til at til høyre Kristus, at til alt Kristus som han er kjørst. Vers 15, at om Jesus, han er mynd Guds, hins og kjønnelige,
Og her sykja vi at Jesus Kristus, han mynd Guds. Hvor Gud? Kunne hitje opp og sykja, vi kan sykja hvordan stemmer han her nøy, men da Jesus kom inn i henne nøy med inkarnasjonen, Gud og menneske og øyne personen, Jesus uttrykker Gud likamlige. Hvis jeg skal sykja hvor Gud er, så kan jeg lese evangeliene, jeg kan sykja hva Gud er utgjørst. Jeg kan lese om det. Gud er blivet menneske. Gud og menneske i øyne personen. Han uttrykker Gud. Og tog er det at hvis du ikke personlig sier av ham, han tror jeg sier av vers 16. Tog i hånden med alt skap, altså Jesus, til vi himmelig og til vi gjør det, vi kjennelig og ikke avkjennelig, vi er den og kasser det, her er det med tekken etter vel, alt er skapt vi i hånden, og til han sier. Så alt er skapt av Kristus selv, alt er skapt makt og myndelig av høren, alt er skapt, og det er skapt til Kristus, så Kristus kan øye det. Vers 16. Han er fremman undan vettlån. Og i hånden er det alt bestandet. Til han sier at Jesus Kristus er ikke allan myndelaga som kjøtt høymere. Man kan se stendur ut og han oppgjelder det som høymere. Hvis han trekker atur, så trykker alt skramtet sammen. Han er oppgjelderen av vettlån. Og så kjenner jeg det som lukser om. Arja, han er høyt likamsins samkommunar. Han som er opphavet i frumborg av i deivet. Så da stod han i ætlom ved den fyrste. Men frumborg er bjøst kjemester av fyrstefølgen. Det er sånn som det er gammel som heter. Men han er den fyrste som smakker i deila. Årets opphattor. Og det er Jesus da gjør det opphattor som er som garanterer fire. Som ævlinda er på døgnet. At vi er noe lyser opp til vi tror. Til å lukke løy. Men vi skal også lyse opp likende på dårlig lika. Så her sykker vi det. Men legg merke til det her skjer. Han, altså Jesus, er høyt likens samkommende. Det er underfullt sannhet. Nå, hva sykker det der? Det sykker et likam. Anker helder etter likam ser forferdelig ut. Anker helder etter ser ok. Men helder hos helder elen og fattelig det som likam. Men kjenner det ikke, det gjør det ikke. Helder likam. Alle avgjører som er tikknar og Jesu likam, det er tikknar her ut. Det er ikke så størst. Men det kan brukes. Jeg klarer litt å hånden opp. Jeg setter seg med alle nye. Det er etter høyde som styrer likene på etter måten. Og hvis jeg på ikke, det er bare søgnet til døden, hvis jeg på ikke søgnet her, og på ikke nere armen til hånden, så sier søgnet ikke, hva vil du armen til meg? Søgnet på ikke, da jeg på ikke her, så er det han. Armen er han. Vi konsentrerer om ikke, da vi på ikke etter en person, jeg må rekke midt i middelen egen, så vi sikrer på etter et søgnet, så vi stikker feil av de hadde på ikke. Nei, hver er så høyde av likhavnen, så er det søgn. Han er her. Men det er ikke det. Her stedet at Jesus er høyde, og han sier det, han er høyde likhavnsens samkomne. Det er altså vi som er frelst, vi er likhavn. Vi er en parst av Kristus. Det er altså jeg er Kristus. Hette er en underfunde sannologi som er verden i Rambram kapittel 6, at vi er øyeløsige tenk av Kristus. Jeg er i øyeforstand Kristus, en av parten av Kristus. Det han sier, lika med, man kan sier, alt er i himmelen, men lika med er i jorden. Nå, hvordan åpenberer Guds vilje? Hvordan gjør han? Sjån kan han gjøre det, Jim Dreyman. Han kan løse kalle det, bare det er min sikkert. Men hvordan gjør han det primært? Vet du hva han gjør det? Kjøpt oss ut lika. At du dør. Vet du hva du husker nå? Han kjenner ikke på hva du sier, ikke hva jeg. Men, nå får jeg også sagt, nå får jeg kjenne utrystet av oss. Her synes jeg litt, vi utrystet noe at jeg har også gått, har også skjønt. Det han sier, lika, vi utrystet at vi har tåsa, vi har angst, kan vi ikke øve, så kjør vi så, og da vi gleder, så kjør vi så, og da vi kjør fagbølter, og da vi streker normalt, så kjør vi så, og til vi utrystet oss, det han sier, lika, tro, de som er frelst, er den måten Gud uttrykker seg i heimen. Han uttrykker seg i kjøkken som lika, lika med skatt til å uttrykker seg i. Gud uttrykker seg i kjøkken og te. Det han sier, her som tro er som arbeidsplassen, er tro og uttrykker for hvor Kristus er. Vi sier ofte, ikke kjøkken, men sikkert nekka slåter og tvart. Hva skal det ikke under her? Hva skal det hitja? Og jeg må lysna. Det skal du hitja her. Etter samkomma er
Guds uttrykta bøylet i øyforstand, så sier onkel, ja, tog er det så alvarsamt til åkken, at vi så kjenner sannleggen, tog til henta ved en god innskjur, at uttrykta sier kjøkken høyden, til kjøkken sult likan, og ser man måte som uttrykker med ro, for det går, uttrykker god sier kjøkken sult likan, samkomma, Kristi likan, at det er en underfulle sannleggen, at det er en veldig forrattor, men at det er en medelig stund og avbryt til åkken høyden. Er det likan Kristus her? Alt er det. Samkomma. Du kanst ikke komma nærri enn hattar. Og vi løser det galvis i Efesbrevet, ui hånd. Klosserbrevet sier enn æsne, løyndar man lir, at Kristus er i okkom. Vi kan nå røyna pensla, og røyna få, og så ser man vi Kristus. Vi kunne faktisk ikke, vi mangla år, vi mangla uttrykk. Men hette okkar forrætt. God uttrykk sier jo ikke samkomma. Til templet, til her plass er som god åpenberes. Ta i Abraham, fyrst jeg leser vi stulta, ta i Abraham offra Isak, det kjenner vi de fleste av, jeg kan kjenne det. Han skal offre Isak, men hva han skal drepe, så sier Gud, gjør det ikke, og så blir han vekkere fast. Og så er det at han offrer vekkere. Det har stendt det, og vet du alle sammen, at det stendt det, etter plass som kattler han, Gud ser, et eller annet noe av døren, viktig å omsluta, noe av døren, Gud ser, men noe av døren er her som Herren leder seg suttje. Vet du hva tempelet er bygd? Jeg står i øynene om at templet er bygd akkurat nok av samme sted her. Da håper dere også sier, her som Isak offreie, nei, Abraham offreie Isak, og det her mynd. Det vil si at han er mynden her som tar ikke kom til Gud. Og kjære til, vi er om templet her i andre, så vi er like om Kristus her. Gud er i det, vi tjekk om det er likan, er så god vi leta seg suttja, er så god vi åpenbæra seg for Jesu heimen. Vi kunne ikke skaffa okken undan. Han tar okken fyrste aper, ikke nummer 2, 3, 4, 5, hatte nummer 8. At kjenne pengar, karriere og annet høyder, kan kjenne i ærerett. Søtje fyrst, rutsje god, så skal alt ditt være givet ditt omfram. Hatte det primære, vi er frelst til at uttrykja Kristus. Gud gjør det så alt der, så vet du aper. Det er det som vi viser deg om. Og jeg får ikke viser deg om alt. Men jeg vil også vise deg denne strøm her om vi har kommet og løpet seg ved. Men legg så mye til. Hvor er det? Vær så mye. Så vi sankomma er den maten som god uttrykker seg for det som høy. Men vi føler at den ofte så høy. Dessverre. Men legg mye til. Kan jeg si vær så mye. Tror god løyga er at alt fyrtligen skulle byggva ui hånd og slik Kristus tale seg alt fyllitsch, alt það som það var brug fyrir, það skulle byggfa ui Jesus, altså líkamli, það var ui honum, som var fættan ui bann, hann var spredfullur av, það frisk voru í dynamos, kraft, við fóð dynamitt, hann var fullur af kraft, hann hei alla fyllin Guds ui sér, það var ui honum. Þú stendur það sem við, vers 20, við honum, að gera allt sott við sér, verið hann úr, það sem að gjöra er þetta tæst í himnum þeir, það hann gjör til þeim frí við blöður og sér, svo öll fyrtin til Guri Hóðum, bleiða nú til kapitel 2, og les vers 9, lesa fyrir, ég sé hann um allt. Úi Hóðum búir öll fyrtling Guðdómsins líkamlía, aftur þeir, öll fyrtling Guðs líkamlía er úi líkamlía Kristus, Kristus stöldis líkam, og öll fyllitin, alla veitar mínina, allt það som menneski hefur brug fyrir að uppeva fyllingu sinni lúfi til ui Kristus, allt það som hefur brug fyrir. Við kunum pröfa að sletja tostan við okkar er gyrnd. Sjón er gyrnd som svo ekki gæla en það eru brug rætt. Men við kunum pröfa að fylla hana við hömsins brunum og annatölu. Við kunum ekki fyllast. Jesus hefur fyllitin. Öll fyllitin búir hún og líka hér. Men legg verðst til þenni mörg. Verstu tjó? Og tíð er og fyllt ui honum som er hött allsvalls og herradömmis. Så sier han, wow, tid er og fyllt vi honum, vi som og fyllig som er ui Kristus. I endur tætt til aftur, ja, vi som og fyllig som er ui Kristus. I en æsni okkar Kristus, du er videre og art. Det som er sagt om Kristus, er æsni sagt om mer. All fyllingen er ui samkommen, ui liga, kære til, vidus, hon er spred, han hadde fått av kraft, og du bør seg få henne ut, og du bør seg ut, hvis jeg sier, hon er her, det stender her,
og det stender 100% her på kjærlighet. Han tar fyllet til ui Kristus, så du videre ferd ui han, så vi finner ikke hessa fyllet til. Så jeg mæsser til, hva stender, vi finner ikke fyllet til Jesus fra han, og jeg er så også særlig vers 23, men det er så 21 år, da han tar som er det samme enn ikke, lurer hva stender jeg på. Høgt i vil alle ting, alle myndelager om Jesus. Alt navn og herredømme. Det er Jesus 21. Herredømme og hvers navn vi nevnt ved. Ikke best vi hese ved, men også inn kommet. Alt leie han under føtter hans herre, og gav samkommet han som høyt i vil alle atter. Så ser henne, samkommet, likant, det er tryggvant. Henne som likam hans her, likam Kristus her, fyllt av honom, ui fyller as ui öll lund. Hatta versur vís okkur ta matin som gud innskjur a fylla ondur uppa til at han er fyllt fyrst Kristus, öll fyllingin, vidur i honom, tui hafa vidur þessi somu fylling som Kristus hefur, og það er handa fyllingin í okkur, það við upplifa hessa gæna og njótandi gúti, það er það fyllingin flutir í og til ánur mennesjur, og ánur mennesjur fyrir að sutja akkar saman gleðu, og það fyrir að reyna lífa hettar, og það fyrir að sutja lega höll fantastiskt, handa maður í ausinni hafa, handa auðvitað, handa í Kristus, hann við gíða okkur hatta, nú við veit vel út í rýn, er þetta kannski ekki praktis, men handa það tók til sér alveg sem liggur hafa, handa það kraftin som er til. Vi så vøyde, vi så vøyde, vi så mange, vi var ikke på grunn til frelsene. Jeg har ofte sagt at det nei, du veldig enn til helden. Men i Kristus du en nødvendig skapninger til en nødvendig kraft, og alt fytlingen bor ui der du må sutja hvor du og til alt ui hånden. Det er ikke til her på en, vers 20, tid er og fyllt ui hånden, ui Kristus. Jesus sier, skilder fra meg, kom nå tid, ikke gjøre, men ui hånden, at det her. Han tar fyllingen, han tar gleden for åkken, og hva det underfått? Jeg husker om han her, som før jeg tenkte å se en menneske som løter han, som tar seg, han hever og skreper hans fantastisk styr, stjøtter han naturlig, så kommer han og sitter under krossen, og er teker han, og viser han, og taler seg og med til tilmålet til han forteller om at en kjente, han er også så rept han, for ungfald, han kommer en kjente til trygg, hun skriver til han, han som gleder han, så spenter alt det der, og hon gleder seg på livet og skriver han, og hun gleder seg å komme fra høyere løgnen, og han finner seg henne, og alt er godt. Så får han det her. Så sier jeg etter, hun døg i denne bilen, og hun døg. Hun spør at jeg visste ikke, jeg vet ikke hva jeg kommer, bare ved, men mamma skriver dette brev, men det som så hender dit, det er papien av artister, han tror ikke på godt. Så enda han skriver til ham, han skriver til ham, han sier at jeg tror ikke på godt. Jag har trumpat ut. Jag är distr. Men så säger han. Jag har svivit. Jag har sett en pröjning för mina döttrar. Det syns inte pröjna. Jag sa en glädje som inte har sett för. Hon spruttade av som i sakran. Avgat av särkur. Han var ändå till möten och stod för en möte som framgivs. Och så säger han. Ex-kollan som jag gör allt. Klantras allt. Så var det en öppor som hade en bubbygrupp. Och det spurte om det skulle göra begravas för det. För första veckan sedan han var med ögonen. Och så säger han. Jag vill alltid uppleva sorgen. Jeg har vært grater, jeg har vært glede, jeg har vært alt mulig. Jeg vil aldri oppleve sovret, det er enten det er ikke enten, og han ser seg glede, at det taler til ham, og hatt det det som er tåsig om her kjærtid, hatt det det som vi kunne heve Kristus, som vi gjøre vøyere til andre mennesker, som vi velger kunne, det betyr ikke alle som ui, akkur, i Kristus, som god og kort, ikke av meg selv, til hette som vi må vise i sin høyme. Vi vinner ikke høyme, vi har vært lykke. Heimen er trættur av að suttja öllu lúka. Heimen er að suttja mennesker som er auðvissinni, som er fulla kraft, som færi út og kæri til. Það enda við hefstum, við vil líkst að það meðan við prestum, en enda við hefstum það hann hefstu að sigur, meðan að þessi sig, kann við skrifa til þú um nekkar spurningar. Kæri til ekki fælt við hefa til sig, og það er nekkar tjeir, og nekkar, og nú tvöld, en við auðvíð hefa þess að gleði, og auðvíð skrýn hann er út. Og hvað er þetta útumfólk, hann fyllir allt við öllum og þetta er það sem er okkar að lögum. Þú mást tryggva lögum, þú mást tryggva Jesu og þú mást sökka það. Það skal koma í næstu fyrir, ég skal koma að næstu fyrir, við kallum það frá vers 14 og út. Tjánandi mér alls, ég klarar ekki öll það versin, en það byrjuð på það, ég kallum það Guðsu kraftin verið útlást. Það verið næstu fyrir, kom að næstu fyrir. Men yndi það, kæri, þetta er það fyllingin sem er lögum.
Og jeg leser en gav søker i fire, som lyser det vel. Det en som heter Wilbur Chapman, det mye kran der. Han levde i Pennsylvania når han kom. Han sier dette sånn at en medarbor i samkommet som er en vagabond. Han er en vagabond, han kjenner ut i nekvar. Og så kommer han ut i bittar for å få føyet, og tror ikke vidt at det kallet han bos. Og han teker akslene nye av en mann og sier, Sir, kan jeg få en dag? Altså, en seg til en dag fra ham. Og så nærmer han venstre vi, og til sjokk, hikker han opp av. Så sier han, Pappa, det du? Kjenner du meg? Og pappen, han fyrer ut til ham, han leier om hans navn, han teker om hans i sånn munn. Jeg vil løyde etter deg i Archamar, jeg vil løyde etter i Archamar, og du byr meg om 20 cents. Allt mult er tøyt. Allt mult er tøyt. Du byr meg om 20 cents. Allt mult er tøyt. Og du vil alle dine være, og du vil alle være, til at brødes antjubata. Hatta er myndin som Kristus gjør i åkken. Han sier kære tid, som er frelst. Allt mult er tøyt. Jeg døyder og åkker deg krosset for tykkere sinter. Det bør han lute, fyrir at de kunne vise dette potensiale, at denne kraften kan komme ut, inn i tykkere løy, så de kunne få av disse kraftene. Og alt dette er åkker og Kristus kære tid. Det er mest enn han sier østen her, og i vers 11. Hetta er evige fyrir at han gods, som han fullførte, ikke i Jeppe Jakobsen, men i Kristus Jesus herrappen. Dette er fullgjørst, det er mulig, her og du. Dette er det som døren og røsten er avmyta, en av kraften for vi kjære til, hvis vi vet vi er fra ham, velja for å leve hese kraften. Det trykker vi til at du vent, han er jo på nye. Det trykker vi virkelig av. Men vi er så opptidig vi enda forgata i høyre som var først. Vi er så opptidig vi ting som er, og vi gjør oss ikke tog i at suttje for Kristus veri er kærtid. Det er så og med deg alle som han stenter, vi åpner ørmen, han sier, kom her til meg, alle som strever seg og tok deg bedre, jeg kan fylle deg av liv av deg. Jeg kan gjøre mening inn i deg av liv. Jeg kan bli vi og fylle deg etter deg av liv. Kærtid, det sørste togene, Efter Jesus brev kapitel 1 och vers 19 till vi ber med bön. Och är det yngst att vi bör detta? Och så säger han i vers 19 med bön. Får jag läsa honom? Han säger det på en med 3 kapitlet. Och jag känner kärleka Kristus här som står ju från allan kunska. För att hit kunde vara fyllt i alla er fyllt Guds. Det är inte mycket till Paulus byr om. Han byr inte för Gud för enkelt till åkar, prästar. Han byr därför allt ett tryggvant. Detta ska se mig till allt tryggvant. At all fylling Guds er ui her. Vi har hana langt om, men her blir Paulus at hun skal løses nu. Vi skal gå om morgenen næste fyr. Løses ui her vers 20. Men hon, hvor hon? Eller Jesus, som er mentor at gjøre mer enn alt. Lengt ut om det her vi til bya, eller skilja, etter kraftene som ui okkur virka. Han er posisjonen som vi har som Guds folk, som vi kunne løse ut. Hvordan gjør vi det? Hvordan vil jeg ha lagt ut? Kære tid, vi kjenner bitene som ferder om. Fær til å lese Jesus spiller 3. 1. Jeg vil ikke tjekke det, jeg vil ikke bedre hver hånd om trepene. Men les 1. Og til øyne 2. Les det alt. Les det veldig hva jeg sier. Les det. Og vi har en antall åpenbæra mer kraftene. Åpenbæra mer. La oss bare skilje til et år så vi kan opplyses. Så jeg kan få en part av Jesus inn i vårt egen kjærlighet. Hette er det som vi kommer til å gjøre som er og Guds bød. Vi har en dyr, og det er som jeg ikke vet at han sier her. Altså. Etlo, hette er vi fyrt at han Guds, som har fått Kristus Jesus, så sier han, ui hånd, ui Kristus, her er fintlens, her er alt verst halv. Ui hånd her er vi dyrve, og er kommet i alle. Vi trunne av han, altså Jesus Kristus. Vi trodde han, vi hadde dyrve. Hva er det dyrve? Det er meldsatt av bensje. Vi kunne ha dyrve som Herre. Vi byr om at dette skal være livende, og vi kunne løyve og akkurat løyve, så vi kunne være fram og ui hånd, akkurat trygg er det han. Han påser seg godt denne talen. Jeg vil omkant til prate hva trygg. Trygg hvis jeg selv, og jeg har større til å lytte trygg. Hva er det til flokkene når vi ikke er forstand? Spørningen er, kjenner vi i ham, har vi samtidig i ham, og kommer vi å kjenne hvor han er, og
Og han kjenner min mann, styrke til min innvarsen menneske som i bønene, så det vi trygg. Styrke Louis, for jeg styrkene og styrkene og styrkene, og mer og mer, og glede i verden. Og som jeg har sagt bare fremfor, Gjerdron, jeg trykker ikke på godt og grønne skjøver, jeg trykker enda en kjøpte trobladene. Og det er også det som Paulus sier her, og vi setter den versen der verden, at vi skal bare lese den. Du sier Paulus, du gjøsene av øyne hæsson, du blir ikke om ikke at missa møter av løyning og møyning. Fyre dekker, det her jo høyjord. Dikkar, Paul sier, jeg akkurat her, jeg fangsel, jeg sett fastor, jeg fengt krist, til jeg løyning, til man ikke sier. Til jeg har fyrt kjennet fyrtlig, som i øtlen. Omstøvner, han var ikke sier kjennet av angst i Paul. Jeg tror hans det svarte, jeg løyka det, jeg løyka det, jeg løyka det, men hentan glede, hentan fyrtlig kjennet som han blir fyrt kjertig, vid og jeg ikke bare bia fyrir til folk min skrug, og da det hava det rett, og da det skal lese til eksamen, vid og jeg bia etter at Gud fyller deg vid kraft, og jeg bia fyrir for en øre, vi hesser sammen hensin, og hvis av måte vi skal gjørst hentar, næst fyr, vers 14, og til vi øyne 20, gusse utløysa vid Guds kraft, og til fem punkter vi sier bøgne, tenk om av dina næst fyr. Det er å bia fyrir for en øre, det er å bia fyrir hebra, jeg vil oppleva vår kraft, vår glede og vår fytling at hun kan utløses i okra løy. Det kan hun bli en sang. Jeg vil nok være en takk for mye dår. Og fære, du vet at jeg elsker det. Jeg bør i byen her fire og hjelp meg å sønne Kristus. Fytl med vi hele andre nå. Fytl med vi at jeg vil jeg kan sønne hvor du er. Det blir fri at mennesker kan sønne ut fra løy og mer og til okko. Jeg vil ikke kunne bør. Vi drar hardt elsker deg. Jeg innrømmer meg å hjelpe for det her, at du fettler, og du synder. Men jeg tar ikke det for det, at du kan hjelpe og løse opp for å gjøre, og for å gjøre at du løper. Jeg begynner det for det, at du skal fettle opp, og vi alle er fettle Guds. Hjelpe opp med styrkest innvarsk menneske. Begynner for at vi leser Guds ord, jeg har samlet med det, og kunne nå det etter og fettle etter. Jeg begynner det, og begynner det for det, ganske som du taler til ut det. Begynner det for det, at du får et samfunn, at du får glede med det, det blir jo, og Jesu navn. Nu synes jag om Markusen 6, fram av Kristus Tusen, han är kärlek som har varit till